Klart skal ikke være lett. 1-0 til menneske. Hovedmaskin. Å fy fader. Martin Lepperød. Ja. Velkommen. Du har jo da vært tekniker og gjest nå. Veldig, veldig dårlig tekniker. Vil du ha headset? Ja, jeg vet ikke. Jeg prøver litt uten. Prøver litt uten. Det var lydig da, altså. Ja, ja, ja. Jeg pleier å ha på headset når jeg sitter sånn her og prater. Men det er, jeg er så varm. At jeg vil ikke, fordi headsetene deres er det, hva er det dere har? Øreklokker, altså svære. Det er sånne russiske øreklokker det her. Det ser ut som jeg kan ha på vinteren. Så... Jeg blir for helt nøya når jeg ikke hører hvordan lyden er. Kjører vi da. Og ja, du tar også headset da. Ja, jeg må i lojalitet med meg eller, ja, matchy headset. Ja, bra. Jeg tenkte jeg skulle starte med å si det at fordi jeg kom jævlig dårlig ut av en handling med deg her. Med meg? Ja. Er det sant? Ja. For du vet på humor over Oslo for et par år siden. Ja. Så gikk jo du, så var det jo jævlig god stemning der. Så hadde du plutselig en vannmelon som du begynte å skalle der. Ja. Altså, du skallet en vannmelon først. Ja. Så var jeg, vel, synes jeg var, ja, var jo dritings. Ja, vi var gode gassen. Gode gassen. Tenkte, fy faen, det er så kult det, altså. Altså, jeg begynte å gjøre det da, mens du holdt den. Og så var det jeg som knuste den da. Men du hadde jo lagt måte, grunnmuren for å knuse den vannmelonen. Og i det jeg knuser den, så snur jeg meg rundt da. Da står Morten Ram der. Og jeg kjenner ikke Morten Ram så veldig godt. Og da sier han til meg, fy faen. Med sånn sarkastisk, sånn, fy faen, nå var det fet ass. Det var dritkult å se på. Det er så dårlig gjort ass. Så jeg bare fikk, det var det første jeg tenkte på når jeg våkna på søndag. Med angst der, så bare, fy faen, du var fet ass. Ja, den snerpete tonen Ram kan ha noen ganger. Ja. Det stikker altså. Ja, det stakk noe. Å, det stakk. Det er jo fortjent, men det stakk, å, det stakk dypt. Men da må jeg igjen si at jeg velger å leve i et mer lykkelig liv, tror jeg. Ja. Hvor jeg mener at det er ganske fett å knuse vannmelonen med huet. Ja. Så fuck Morten. Ja. Det var ganske fett det du gjorde der. Det var litt gøy. Ja. Uronisk, jeg synes det var litt kult. Ja, greit. Da kan jeg i hvert fall leve med deg. For det har jeg bare liksom, det har jeg gått og tenkt på. For jeg har sånn, hilset på Morten og sånn, men jeg tenkte, første gangen liksom, sånn, han ser, han er Abrahamsen, han er helt idiot da. Ja, det er et eller annet når du ikke har fått lov til å etablere deg hos mennesker, ja. Og det er første inntrykket han har av deg, at du, han er ex-ishockeyspilleren, som nå står på festen hans og knuser vannmelon med huet. Ja. Det er ikke legende første inntrykket. Det er helt rått, ja. Vi skulle ønske å stå og så meg første gang. Ja. Husker du din første gang var der da? Med Morten? Aff, hva var det, ja? Du, det, jo, det var et pitchmøte nede på, hva heter den, en eller annen restaurant på Løkka, ja. Hvor jeg misforstod hva som, ja, det var sånn, det er en liten tall, men det plaget meg hele møtet. For da var det Morten, et par andre, meg og Jørnis og Henrik. Vi skulle på, ganske tidlig på dagen, skulle vi pitche noen greier til Morten, for å kanskje få det på nye, humor nye og sånn. Og så kommer servitøren og spør meg, hva vil du ha? Så jeg tar en kaffe og har mat. Nei, jeg skal ikke ha mat. Og så går det videre, og så begynner Morten å bestille masse mat, så bestiller alle mat. Og da tør ikke jeg å si sånn, da tar jeg mat likevel, for da tenker jeg sånn, da tror de at jeg gjør det bare fordi de gjorde det. Men det er et eller annet helt vanvittig ubehagelig med å sitte på restaurant, og så spiser alle og koser seg, mens jeg må sitte og se på. For da blir du han litt sosialt odde fyren. Ja, den, det husker jeg, det plager meg fortsatt den dag i dag. Ja, men da hadde du et ikke så legende første gang du gjorde det. Det er mye kulere å knuse vannmelon. Jeg skulle mye heller knuse en vannmelon med hodet. Nå sitter du ikke og sipper på kaffe der. Ja, eller har bare hatt nok selvtillit til bare, åja, mat, ja, men da kjører jeg også. Ja. Det er ikke noe så lett. Det du sier da, kjenner jeg meg så godt igjen. Sånn der med selvtilliten der. Bare sånn der, jeg hadde heller ikke tørt da å si sånn der. For jeg begynner å komplisere ting så jævlig for meg selv. Ja, på 5 sekunder, ja. Så har du vært i noen 5 scenarier som er helt forferdelige. Så da blir du heller bare sittende. Er du sånn, vet du hva jeg kan gjøre noen ganger? Jeg kan sitte og på en måte planlegge en krangel som ikke kommer til å skje eller har skjedd. Frem og tilbake, sånn, hvis han sier det, så skal jeg si det. Ja. Og så, sånn. Og kødder du det? Ja. Jeg tenker i dialoger, jeg. Ja, med mennesker. Ja. Inn på møte, og kanskje sier det, og da svarer jeg det. Ja, så prøver han seg det, men da gjør jeg sånn. Ja, ja. Jeg er jo gæren, ja. Du gjør det, ok. Masse. Ja.
For jeg, noen ganger så sitter jeg hjemme og tenker bare, faen, du er jo helt hjerneskadet, du Espen, når jeg sitter hjemme og liksom tar meg selv i den dialogen jeg har oppe i hodet mitt. Der, når han har svart for syvende gang og jeg har et nytt liksom, planlagt svar. Og verst er, vi gjør det der, men vi klarer allikevel ikke å håndtere situasjonen. Nei. Altså, jeg har preppa for et eller annet i siden av det møtet der, preppa det. To uker i forveien har jeg hatt 700 samtaler med meg selv og Morten Ram, og så kommer den, vil du ha mat? Nei. Og så, og da bare rakna alt. Forferdelig. Men har du liksom hatt noe sånne andre forferdelige opplevelser på sånn pitch-greier? Har du liksom noe sånn... Ja, har jeg det? Jeg har jo hatt noen dårlige pitcher her og der, og vært uforberedt og sånn. Jeg har pitchet en... Jeg har ikke hatt noen sånn ille møte på pitcheting og sånn, men jeg har pitchet en idé som jeg ettertid tenkte at kanskje jeg tøffet meg litt. Som jeg, den ideen kunne jeg kanskje tatt en runde til på navn og sånn. Nei. Hvor jeg pitchet på P3, så skulle de ha sånn podcast-pitch-dag. Inne på, da er det bare masse, det er ganske intenst, for da kommer man inn på kjøkkenet oppe i P3 der. Og så er det ganske lite, så sitter hele P3 der inne. Og så ser vi på hverandre, pitcher ideer. Ja, for det er jo kaffemaskinen der og det lille kjøkkenet. Ja, det lille kjøkkenet der, ja. Så det er ganske trangt og intimt og liksom sårbart. Og da pitchet jeg nå har jeg jo den podcasten om døden, som jeg synes jo alltid, jeg har alltid synes det har vært interessant, ja. Men da hadde jeg en annen idé, hvor jeg skulle ha 80-90 år gamle gjester på besøk, som snart skal dø, sammen med en ung person som har livet foran seg. Som jeg synes var kjempegøy samtale, ja, det kan bli, ja. Og så valgte jeg å kalle podcasten Dødt kjøtt. Og jeg merket når jeg sa dødt kjøtt, ja. At det var sånn, det er det mest harri, ja, og det er sånn karakterbrud for meg liksom. Og jeg tøffet meg, hvorfor gjorde jeg det der? Jeg kunne laget et fint, hyggelig navn. Ja, for det er egentlig ganske, det er en kul idé. Kjempekul, ja, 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 ja. For det, når du sier det sånn der, at den skal ha det dødt kjøtt, så virker det som den der unge skal gnide inn på den gamle. Da er det kortere igjen, du, når du tenker klokka tikk. Jo, men i hodet tenkte jeg sånn, ok, send inn det kjøttet da. Dødt kjøtt. Altså, skal jeg tulle litt med at de er, ja, faen altså. Men det så jeg her, det har du sånn fascinasjon med, jeg vet at du har en fascinasjon med døden, med sånn eldre mennesker, for så... Når du promoterte soloshowet ditt, ja. Da brukte du jo masse nakne gamle folk. Ja, ja, ja. Ja, men jeg synes det er noe utrolig komisk med gamle, altså gamle mennesker. Ja. Det for meg er bare kjempegøy. Gamle mennesker som, når de kan si helt vanlige ting, og så er det litt morsommere. Mm. Det er morsommere å høre en gammel person si, jeg skulle banka han fyren opp, ja, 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 enn en ung. For det var, på promoen din så var det dritgøy. Det var sånn her, jeg husker ikke. Da fikk jeg masse gamle mennesker til å si ting som de angrer på at de ikke har gjort, ja, men ja. At det var dårlige ting da. Mm. Jeg skulle tatt mye mer dop, ja, jeg skulle tafsa mye mer på folk. Det er gøy. Kjempegøy å høre gamle folk si sånn. Men den podcasten du har, den er på P3 nå, Kladden har deva. Det er marsvinnet ditt. Hamstret mitt. Sorry. Kom igjen, gjør researchen din. Hamstret din har deva. Nei faen, eller er det marsvin? Fy faen, hvis jeg har... Du, jeg lurer på om det er marsvin, altså. Ja, fy faen, det er. Ja. Tredje gangen, andre gangen i dag, må jeg få skylde for det. Men... du hadde den utenfor P3. For jeg hørte jo, da hadde jeg, det her mixen kommer, ja. For da jeg startet en podcast som het Hamsteren min ble spist av en hund, ja. Og så fikk jeg vite av søsteren min at du har aldri hatt en hamster, det var et marsvin, ja. Men da hadde jeg allerede etablert det navnet som hamster, og ikke marsvin min ble spist av en hund, ja. Så det er marsvin, du har rett, ja. Jeg hadde den hos moderne media først. Ok, ja, ja. Mm. Du har nært forhold til den til det at du er marsvinner, hamster. Ja, jeg hadde jo, jeg driter jo hvilken art der. Jeg hadde også marsvin. Alle hadde marsvin, ja. Det var en sånn 90-talls, tidlig 2000-talls, ja. Bølge, tror jeg. Epidemi, tror jeg. Ja, fordi da var det veldig populært. Jeg føler ikke at folk, barn nå har ikke rotter og hamstere og kaniner og sånn. Har de det? Nei, det tror jeg ikke. I hvert fall, jeg føler jeg liksom at i sånn sett hele tiden, det kan jo umulig ha hatt et bra liv. Å, den er forferdelig. Ja, lille bure på kjøkkenet der. Og løper den dumme lille hjulet sitt, ja. Og så den ene gangen
de får litt sånn, ok, nå skal jeg ut av buret, så kommer det en sånn barnehånd, og så klemmer den ut. Vi gjorde helt forferdelige ting med rottene våre. Ja, ja, ja. Vi eksperimenterte med dem. Vi hadde jo, vi hadde to marsvin, vet du hvordan det ene døde? Mm. Skulle ta dem ut så de kunne spise løvetann. Så var det jeg som gjorde det, og så gikk det fri. Så kom nabokatta byksen og rivde den i filmen. Nei, fy. Det var sånn, endelig frihet. Og så var det, ja. Ja. Hvorfor tok du med meg hit? Ja. Du skulle passe på meg? Ja. Åh, det var forferdelig. Så tok den katta tak i den og bare løp inn. Hvor gammel var du da? Nei, jeg gikk vel på, jeg var på ungdomsskolen, så det var ikke, jeg burde skjønt bedre. Du burde vært smartere. Ja, jeg burde vært smartere. For da er det flert når du er 14-15 og må komme til foreldrene dine og si, jeg satt marsvinet vårt i, her ved katten, jeg. Ja, det verste var egentlig å forklare det til lillesøstra mi. Og var det hennes? Ja. Nei, jo. Hvorfor tok du den ut? Nei, det var egentlig våre da, men jeg var liksom sånn der, er ikke din, du er for gammel. Ja, jeg var litt for kul for marsvin da. Litt for fet fyr liksom. Ja, fordi hvor lenge kan du ha marsvin eller hamster før det ikke er greit lenger? Nei, 12 år, da er det slutt altså. Ganske enig, ja. 12 er et fint sted å slutte, ja. Fordi om jeg skulle invitert, si hvis du kom hjem til meg for første gang, ja. Hvis du hadde, hvis jeg kom hjem til deg nå, ja, et svært bur i stua, fire hamstre, ja, nei, da er det et rødt flagg. Ja, det er jo faen, ja, det er det største røde flagget jeg har hørt. Ja, da faen blir mye på gjestrum og ser på kaninen min da, ja. Der har jeg en sånn liten innhengning og chinchillaen min altså. Ja. På siden. Ikke sant, det er chinchillaen, pass på chinchillaen. Ja, ok, men så liksom podcasten er, er det liksom hvorfor het, er det liksom koblet med døden, og den døde, og så er du. Ja, det var når det, altså podden het Hamsteren min ble spist av en hund, ja. Så ville jeg ha det navnet bare fordi det er en kobling til døden, og fordi jeg var litt lei av korte podcastnavn. Ja, ok, ja. Det var så mange som hadde sånn bam, tønna, nene, det er sånne tøffe navn, så da tenkte jeg, jeg vil ha et klønete langt navn. Ok, ja. Ja, så da bare gikk jeg for noe langt. For langt, ja. Det var egentlig bare med fordi jeg syntes det var gøy å ha et litt for langt navn på podcasten. Ja, men det er jo ikke ganske kult da. Hamsteren min hadde ble spist av hunden min. Men nå er det, nå har du den over på P3. Nå har jeg byttet til Kladden Hardava. Kladden Hardava, ja. Og så leste jeg har gjort enorm research. Jeg satt jo på bussen på vei og leste oppover hit at jeg vet ikke om det er på grunn av, det er derfor du har podcasten Døden, men at du har sånn veldig dødsangst. Ja, ekstremt. Ja. Altså, masse dødsangst, ja. Ja. Som blir faktisk litt grann bedre av at jeg prater med folk om døden. Ja. Det blir litt mer, da får jeg det ut av systemet. Men driver og surrer med det, ja. Men hva, også hva er det du, kan være på mandag og tenke at nå er jeg redd for å dø? Ja. Ja. Det kommer oftest når jeg skal legge meg. Jeg hater å sovne, for jeg synes det er skummelt. Skummelt? Ja, ordentlig skummelt, ja. Okay. Og den der innsovnings, når du merker at nå begynner kroppen min å bli litt lam, og jeg begynner å forsvinne litt, det synes jeg er helt, helt trippy. Ah, ja. Og jeg, Maren, som sover siden av meg, hun sovner på, jeg kan ligge opp en time, halvannen eller noe før jeg sovner. Og hvis det blir en dårlig natt, så må jeg gjøre, så har jeg en rutine på hva jeg skal gjøre for å komme meg inn i den søvnen. Men det er et eller annet, jeg vet ikke om det er en feilkobling i instinktet mitt, men det kjennes ut som det kikker inn et overlevelsesinstinkt når jeg skal til å sovne, som gjør at jeg, ja! Nei! Jeg skal ikke sovne! Og at jeg får den følelsen, og sånn at jeg begynner å kjempe imot det. Og det er, jeg er jo redd for ikke å våkne opp. Men det er jo veldig urasjonelt tanke. Ja. Jo, forferdelig. Ja. Jo, det er forklart. Det høres slitsomt ut som et helvete. Ja, kjempeslitsomt. Ja. Det er jo grusomt å gå rundt og være redd for å dø hele tiden. Men hva er den rutinen da? Den rutinen er å stå, nå vet jeg ikke om det er riktig da. Jeg har ikke gjort noen forskning på det, men jeg har hørt hvertfall. Bro science. Ja, det er ordentlig bro science. At du, hvis ikke du får sove i det du ligger i på en måte, så vil hjernen din, det her er sånn jeg har lest situasjonen i hvert fall, ja. Så vil hjernen din koble at i den senga så sover vi ikke. Så hvis ikke jeg sover, hvis ikke jeg sovner der ganske kjapt, så går jeg ut i stua og så lager jeg meg knekkebrød for å lure hjernen til å tro at nå
er det, nå er vi oppe og går, og liksom, vi skal ikke sove nå. Og så setter jeg meg og ser på Malcolm i midten, for eksempel. Det er altså rødt flagg. Ja, rødt flagg, ja. Ja, 30 år gammel gutt som spiser knekkebrød med leverpostei, og ser på Malcolm i midten klokka 1:30 på natta. Og så sitter jeg der, til jeg liksom har glemt at jeg skal sove. Og så når jeg merker at, nå begynner jeg å bli litt trøtt igjen, da skyndte jeg meg til senga, og så prøver jeg igjen. Jeg tror faktisk, det tror jeg er kanskje noe, altså, ifølge det jeg har lest da, så det gjør du alt feil. Gjør alt feil, ja. Du spiser, så får du blodsukkeret ditt, og så ser du på skjerm, så øya dine blir mer våkne. Ja, det er fryktelig, ja. Det pleier ikke å funke, skjønner du. Pleier ikke å funke det hele tatt. Nei, det er ikke så rart. Jeg kan gå 5-6 ganger frem og tilbake, sånn, ja. Få med deg 4 av 17 sesongen, du. Ja, jeg har sett alt, masse, mange ganger har jeg sett alt. På en kveld der. Ok, ja. Men... Har du liksom snakket med noen om det? At du liksom, har du prøvd å liksom fikse det bortsett fra å spise knekkebrød og se på Malcolm i midten? Nei. Trives med det? Jo, men det er, altså, jeg må ærlig si at jeg synes ikke det er dritskipt å sitte oppe på natta og se på TV og spise knekkebrød. Det er ganske ordentlig liv. Ja. Men jeg har ikke tatt noe... Det er, altså, jeg har ingenting imot å gå til... psykolog, eller det gjør jeg ikke da. Men jeg tenker jo at det er en veldig digg ting å gjøre, hvis man gidder. Ja. Men jeg er for lat. Det er den eneste grunnen til at jeg ikke går og prater med noen om det, er fordi jeg er for lat. Ja. Jeg vil heller snakke med mennesker jeg synes er kule, og få penger. Ja. For den dagen jeg ikke har dødsangst lenger, din kapitalistiske jævel. Ja. Da har ikke jeg noen podcast lenger, så jeg er ferdig. Okay, ja. Fordi jeg pleier å beskrive det sånn, når folk har spurt om jeg har gått psykolog før, ja. Så jeg har ikke gjort det. Det var bare sånn der, jeg føler at det er sikkert mange som kjenner det, at jeg er sånn, jeg har det akkurat bra nok til at jeg ikke gidder. Skjønner. Jeg skjønner følelsen at det er sånn der, jeg putter å gå opp på 75-70%, det er helt perfekt det. Men jo, og det her synes jeg er litt interessant, fordi, og igjen nå, nå kommer det noen Instagram, TikTok-greier jeg har sett på, som det kommer noen quotes av og til på TikTok. Noen av de er forferdelige, noen ganger så kommer det en som er sånn, ja, den er god, den er veldig god. Og da var det en som snakket om at det å ha det middels, det er egentlig det verste. Åja. Fordi det iverksetter ingenting. Hvis du har det bra, kjempebra. Hvis du har det middels, det skjer ingenting. Hvis du har det helt forferdelig, da må du iverksette det for å få det bra. Du, den videoen jeg har sett også. Ja, han sa det verste som kan skje med et menneske er å ha det sånn akkurat sånn, ja, som du gjør. Sånn som jeg har det. Ja. Og putter rundt på 60-70% der og er sånn, ja, det er ganske mye dritt, men det er jo greit. Da. Jeg overlever en dag tid. Jeg lever litt. Ja. Grusomt er det der. Men har du liksom sånne perioder... Med meg så har jeg sånne perioder, jeg har det egentlig stort sett bra da. Men så har jeg noen dager som jeg ikke kan forklare hvorfor. Da jeg våkner morgenen, så bare, oi, det er en sånn dag i dag, ja. Ja, ja. Og så er det sånn der, så merker samboeren min på det, det går kanskje en halvtime da, det kommer sånn der snerkete kommentar på morgenen der, eller et eller annet, at ja. I dag har Espen sånn der, Espen som syn på seg selv dag, og da er jeg så jævlig ynkelig. Åja, men det er deilig. Ja, jo, men det er bare for å se på meg at det er helt jævlig for de rundt meg. Du, jeg har mange sånne, jeg har ikke mange sånne. De kommer, alle har noen sånne dager. Ja. Men der har jeg bestemt meg for å bli god på de dagene. Så hvis jeg er, for eksempel har en sånn dag hvor jeg synes synd på meg selv, og det er litt dritt, så er jeg ganske ærlig med Maren ganske kjapt, på å si nå er jeg sånn, så er det ikke noen vits å liksom... iverksette noe med meg, eller gjøre noe. Nå skal jeg være sånn i dag, og sette meg inn på gjesterommet alene med PlayStation 5 og Harry Potter for eksempel, og så være der og surmule, og så tillate meg, og jeg synes det er helt fantastisk å være litt lei seg og dyrke det. Da, sette på trist musikk og gå tur alene og bare være sånn ordentlig trist. Elsker det. Og jeg er litt motsatt der, for hvis jeg er i sånn humør, og så hører jeg, og så kan det komme en sang som er trist, hvis jeg hører på musikk, da trykker jeg fort videre. Ja, for du hører på happy songs? Ja, for jeg vil liksom ikke, jeg er akkurat som jeg blir redd for den følelsen av å bli enda mer lei meg. Åja. Så jeg trykker bare videre. Ja, fordi jeg skjønner ikke mennesker som sitter på, si når du tok kollektivt hit, eller? Ja. Du hørte på musikk på veien? Ja. Hva hørte du på da? Glade låter? Nei, jeg hørte vel bare på, jeg har veldig kjedig musikksmak. Da har jeg sånn der, den hiphopen som har liksom kommet opp og er populær, liksom sånn sykt basic bitch. Jo, men det er greit. Ja. Men hører du på hiphop? Ja, ser du ikke det på meg?
Du er et rart menneske, ass. Men det for meg å sitte på, altså det at du sitter på den bussen og hører på musikk som skal hype deg, ja. Det synes jeg er så jævlig rart. Ja. Folk som sitter og hører på hype hiphop, heavy metal, eller bare sånn rock glad, altså at det tar av, det er, jeg skjønner ikke hvordan du får til det. Hva er det du hører på da? Trist, rolig musikk. Gjerne akustisk gitar og en hes mannestemme som synger trist. Altså bare helt neppå. Tom Modell for eksempel, hvis du har hørt noe av han. Nei. Another Love, du har garantert. Jeg har sikkert hørt med meg. Ja. Tom musikk. Hvor jeg kan da sitte og dagdrømme meg bort og liksom lade batteriene i det. Men å høre på sånn, sitte stille, jeg skal sitte på bussen i 20 minutter nå, og så skal jeg høre på noen som skriker sånn, nå tar det av! Og så sitter du bare helt stille. Det er jo psykopati. Ja, når du beskriver det sånn. Jeg vet ikke om psykopati er et ord. Jeg tror ikke det er et ord, men jeg skjønner hva det er. Men når du sier det sånn, så ja, det høres jo litt sinnssykt. Det er sånn her, at det er litt sånn, nå skal jeg på podcast med lepper. Ja, på pumpen opp og høre på hiphop. Ja, og så er det noe, så er det, føler jeg er noe harri, kanskje harri, jeg vet ikke om det er riktig, men det er sånn her, at jeg liksom, som helt normal hvit mann i Norge da, hvis du skal sitte på 20-bussen opp fra Tøyen til Torså, høre på hvordan gutta har det i Bronx liksom, og hvem de har skutt, og jeg bare, du føler deg ganske fet da. Fy faen, de gutta, jeg var den største, jeg har sett noen bilder, det er utrolig trist, for at jeg har liksom alltid vært sånn der, jeg synes hiphop er kult da, så det var sånn jeg gikk på ungdomsskole og sånn. Og da hadde jeg, du kan se for meg, jeg var... Støgg periode. Jeg veide som cirka det jeg gjør nå, bare at jeg var da 15 centimeter kortere. Mm. Og hadde bling i øret. Og så gikk jeg rundt med G-Unit genser, og Nov Fair bukse, og så hadde jeg til og med durag. Og så gikk jeg rundt og quota Floyd Banks og Young Buck. Nei, nei. Du må aldri ha på det. Nei, det er ikke greit. Men er det mye bilder og sånn av det, eller? Ja, bilder av det. Ja, jeg er så glad for at jeg vokste. Men hvor gammel er du? 93. Ja, samme som meg da. Ja. Ja, fordi jeg har ikke så mye bilder fra ungdomstida. Nei, ok, nei. Jeg har sluppet unna det, og jeg er så glad for det. Ja, for jeg kan si for meg at det var noe, for du er fra Nesodden, ikke? Ja, ja. Du har dyrket det greiene der, ja. Ja, du dyrket det. Ja, da, jeg hadde hjemmelaget dreads, jeg. Hadde du det? Ja, ja. Det er ikke så mye med det. Og gikk i poncho. Oi. Ja, ja. Og hadde sånn trepinne gjennom øret. Ja. En svært hull. Hadde du det? Ja, har jo en stort hull i øret her. Åja, det har jeg ikke lagt meg til. Åja. Jeg tok en sånn 12 mm strikkepinne og peisa den gjennom øret. For å få sånn kult stort hull. Ja, jeg klippet ikke håret og skjegget på 3 år. Ulge. Nei, for et veddemål. Jeg vant 1000 kroner. Det er grusomt. Det er mindre enn du får for å snakke om døden en time nå. Men jeg ville heller hatt mitt look enn ditt, altså. Ja, for den ja, kanskje. Blingen der, den er ganske støk, altså. Ja, den er fæl. Men er det, jeg har jo aldri noe, jeg har liksom ikke hatt noe forhold til Nesodden, for jeg flyttet til byen og sånn. Og så er det jo, man hører jo bare det man hører. Er det liksom sånn der, hvordan var det sånn, å vokse opp der? Var det veldig sånn hippie-go-lucky liksom? Eller var det? Da jeg vokste opp, så var det ikke sånn overdrevent hippie. Altså, du har noen steder på Nesodden som er sånn vanvittig papegøye på skulderen og krystaller og yoga kjørt i tusen, liksom. Ja. Og noen sånn frivillighetssenter som driver med sånn hva heter det da? Når du skal være nue, så smaker man sånn mandel og sitte og mindfulness. Oh, yeah. Er det det? Det er ganske mye av det rundt omkring. Men der jeg vokste opp, så er vi liksom du er ikke dypt nok inn på Nesodden til at det klikker for deg. Okay, ja, så vi hadde en sånn hybrid mellom at det ikke skjedde så mye, så du er liksom rastløs ungdom og løper rundt. Vi hadde jo sånn nakenløp på Nesodden da jeg var ungdom. Oh, ja. Team Corino kalte vi det her. Jeg har fortalt det i podcastet før. Jeg beklager hvis du må høre det igjen. Men 15 gutter, jeg og 14 andre, klokken rundt 6-7 på kvelden startet vi. Så jogget vi rundt på Nesodden nakne. Og hvis vi så noen, så måtte vi gjemme oss, sånn at de ikke skulle se oss. Så tenkte jeg hvor skummelt det var. Ja, det, ja. Å gå tur på Nesodden, og så plutselig kommer det
15 nakne gutter løpende mot deg. Altså, og når du ser at de ser deg, så bare skatter de og gjemmer seg. Ja, det høres som en forferdelig skrekkfilm. Tenk deg så grusomt det er hvis du er en ung jente som går hjem fra en venninne, da. Ja. Og så ser du at nå gjemte det seg 15 nakne gutter ut i den åkeren her. Og hun skal gjennom den forbi der. Og jeg må forbi det. Ja. Uff. Men jeg er glad for at vi var nærme nok Nesoddbåten til at vi liksom kom oss inn til Oslo. Ja. Men det setter ting i perspektiv da, når du sier at for oss, vi fikk jo ikke psykopati da, det klikket ikke for oss. Men du matet en strikkepinn gjennom øret og løp naken rundt der. Så. Ja, når du putter sånn, så er jeg enig. Så, ja. I hjemmelaget dreads, da kan du tenke hvordan det var lenger. Nei, hippie i stedet. Lenger inn på øyet. Ja, for å bli helt gæren, så må du enda litt lenger inn. Ja. Men, for da er det mindfulness, og så hører man sånn her, i hvert fall jeg hørte sånn her, at skal man prøve psykedelika, så er det båten over til Men det er jo et fantastisk sted å prøve psykedelika, ja. Hvis du skal først tas opp på å komme deg ut på Nesodden på en av de kantene ved vannet på sommeren. Fint. Ja. Så er du ganske alene der. Ja. Slipper du møte på noen som driver og tripper rundt. Du må jo aldri finne på å gjøre det i byen. Nei. Ja. Men jeg har kanskje sett for meg mer sånn Østmarka et eller annet sted, men kanskje det er litt skummelt det også, kanskje. Jeg ville nok ikke gått til Østmarka for å prøve sopp eller noe, altså. Det er liksom ikke, for da kan du på en måte gå deg bort da. Ja. Og det, du klarer ikke å gå deg bort på Nesodden. Nei. Du må ha noen forhåndsregler. En av reglene, hvis du skal drive og ta psykedelika, vite at nå kan vi ikke gå oss bort. Ja. Ok, ja, men det er jo noe å ta til betraktning. Og ikke tro at du... Har du prøvd det? Nei, jeg hadde en helt forferdelig opplevelse i Amsterdam. Ja. Jeg røyker ikke weed og sånn, for jeg blir paranoid. Så jeg liker egentlig best alkohol. Ja. Men da når jeg var i Amsterdam med et par andre gutter, så var det sånn, ok faen, vi må prøve det. Dette er en sånn, man må gjøre det en gang i livet. Da kan du gå inn på kiosk, og så er det som et sånn snuskap. Oi. Så kan du bare åpne det, og så er det sånne bokser med trøfler. Og det er mange forskjellige. Så da er det også forskjellige styrker. Alle tar den sterkeste, jeg tar den svakeste. Bare fordi jeg hadde noia. Og tar halve min, de tar hele sin. Og så setter vi oss i en park. Og det er altså bare, det er det mest slitsomme jeg har vært med på i mitt liv. Og bare, fordi man skjønner ikke, det er som på film. Det er 100% sånn som du ser det på film. Når ting smelter, og ting vrir seg, og hendene dine plutselig blir blekksprutarmer, altså, og du ser det, det ser helt ekte ut. Så det er bare, du lever i en sånn klisjé, og det er helt panikk. Men det som også jeg ikke visste om, er at det kommer i sånne bølger. Ja, det har jeg hørt. Ja, som jeg ikke hadde hørt på det tidspunktet. Nei. Hvor jeg er da i en nedbølge, sånn at alt er normalt. Så jeg er bare sånn, ok, nå er jeg helt fin. Dette er ikke noe stress lenger. Og da jeg så ser jeg på dem, og de er helt på bærtur, de andre gutta. Ja. Og da har vi kommet oss til en sånn kaféområde, så da liksom får jeg satt dem ned der, og så sier jeg sånn, ok, nå går jeg, for jeg er ferdig med min tur, nå går jeg inn på barn, og så kjøper jeg noe og drikker til oss. Jeg kommer inn på barn, og så går jeg bort til en fyr, og så har jeg penger, sier jeg sånn, I'll have four beers, please. Og så blir han sånn, what? What? What are you doing? Is it too little? Så begynner jeg å ta for mer penger. Og så blir han bare helt sånn, why are you asking me for beers? Hva mener du? What are you meaning? Just want four beers. Og så hører jeg en annen fyr bak meg si sånn, can I help you, sir? Og så snur jeg meg. Og så har jeg ikke gått bort til barn. Jeg har gått bort til en eller annen fyr som sitter og spiser middag. Oi. Som sitter langt unna barn. Så jeg har bare gått bort til en fyr alene og bare, I'll have four beers, please. Og så har han prøvd å være sånn, du må komme deg bort. Ja. Og så skjønner jeg at sånn, åja, jeg er ikke ferdig i det hele tatt. Så da må jeg begynne å vandre inn på den barn alene og prøve å liksom holde kolen min med å se på bartenderen, sitt ansikt smelte, mens jeg er sånn, tusen takk. Grusomt. Ja. Men det verste er jo når man er sånn her, hvis man er på en sånn greie da, så er man liksom det der som skal passe på de andre. Ja. Og man er sånn selv, for det var på, etter en sesong med hockeylaget, så var vi på botur, altså brukte alle bøtepengene vi hadde tjent på
tur til Miami. Og når du sier bompenger, er det sånn dere må betale hvis det kommer for sent? Ja, og sånn? Ja, sånn opplegg. Og så vi dro til Miami da, og da var det... Hvor mye bøter betalte dere? Nei, jeg kom inn 85. Hva? Kødd? Nei. Hva var botsystemet? Nei, det var glemt utstyr, kom for sent på trening, for sent til kamp, og så hadde vi sånne rettsaker på kødd, og så ble folk dømt som ikke hadde gjort noe, bare for å få inn penger. Det var det mest korrupte rettssystemet som har vært noen ganger. Å, fy faen for systemet. Så det var gode 85, så vi fikk jo dekka flybillett til alle, en ganske fint hus da. Men da var vi på et utsted der. Det er det, kanskje gangen jeg har vært mest redd, for da var jeg på et utested, og da var det noen av de gutta da, som skulle... Stod en svær 2 meter fyr der og drev og røyka et eller annet. Og så skulle noen, tenkte noen at de skulle få litt mot. Og så gikk bort til han og bare, hey, can we get some? Og han var egentlig sånn, get the fuck out here. Og, men så begynte de å mase, og så fikk de til slutt. Og du så liksom, det tok kanskje en halvtime, så var de to gutta helt grønne i trynet. Og da måtte jeg få tak i en taxi, ikke sant? Og så måtte, vi bodde jo i en sånn der gated community. Så liksom, taxien kjørte forbi en bom, og så forbi noen gjerder, og så slappet han av oss litt. 100 meter fra huset, og han enig og kameraten, han klarte ikke å gå, så jeg, han er ganske langt, så jeg drar jo han bortover, eller liksom holder han under på brystet, under armen, og drar han bortover gata, så går det et kvarter, og så hamrer det på døra, og da står det 2 politimenn der, nei. Med pistol, og så sier de, we got a message about a possible rape. Fordi da var det noen av navnene som trodde jeg hadde rape. I see rape. De trodde jeg hadde tatt en dame og dratt hun inn i huset for å volta hun. Og jeg klarte ikke å snakke. No, rape. That's not rape. You know my friend, he took from a get the fuck away guy. Ja, det var akkurat sånn det var. Og så gikk de rundt i leiligheten og sjekket alle soverommene. Og så, men da gøy å åpne. Fy faen, tenk deg at du ligger og grønner ut. Ja. Og så åpner døra seg, så er det 2 politimenn med gønner. Ja. Og så, nei. For faen, stakkars mann. Ja, det var helt ja, det var ja, ikke hyggelig i det hele tatt. Nei, ikke hyggelig i det hele tatt. Vi hadde også en faen, det har jeg ikke tenkt på lenge. Det var helt gud. Jeg har aldri vært så redd i hele mitt liv. Jeg bodde jo med Steinar Klaumann. Nå utleverer jeg han. Ja, gjerne. Men det får være så. Jeg bodde jo med han når jeg flyttet til Oslo første gang. Så bestemte vi oss for å ha en kveld hvor vi, han er heller ikke noe weed-røyker. Det var ikke jeg heller. Men det er så mange som gjør det nå, og de skyter seg av det. Vi kjøper noe, og så prøver vi det. Bare oss to hjemme i leiligheten vår på verandaen. Og da kommer det sikkert å være hyggelig, for det er trygt, liksom. Mm. Og vi har fått takker. Vi sitter hjemme og er 20 år, og vet ikke helt hva vi driver med. Altså, man sitter liksom og kløner YouTuber og sånn. Da har vi liksom linea opp alt. Det ligger liksom weed der, noe papir der. Ok, vi skal gjøre det på sig. Ringer det på døra, og så tar jeg den. Ikke kødd, det hører jeg bare. Nei, det er politiet, åpne opp døra. Oi. Jeg går i frys, liksom. Jeg kan ikke tro at den ene fuckings gangen vi nå bestemte oss for å gjøre det, kommer politiet på døra vår. Det er greit. Bøsser dem inn. Vi bor i, jeg tror det var 5. etasje eller noe. Jeg løper inn og sier til Steinar, det er politiet, de er på vei opp nå. Og så tror han at jeg kødder, og så sier jeg, se på meg, Steinar, se på meg. Og da blir han sånn, åja, faen, du kødder ikke, nei. Så vi tar alt sammen og begynner å kaste det ut for verandaen. Og i panikk også, så tar jeg noe av møblene ut på verandaen. Altså bare sånn, de sto, det bordet jeg hatt weeden på, jeg bare tok alt ut på verandaen. Steinar får så panikk at han løper ut av leiligheten, og begynner å løpe ned trappa. Mot politiet i sokkelessen. Men så tenker han, faen, de kommer sikkert opp trappen og møter dem. Så han snur og begynner å løpe oppover igjen. Så han løper helt til liksom, toppen av blokka. Og er borte lenge, mens jeg er alene i leiligheten, og sitter bare og venter på at politiet skal komme inn. Ja. Og så viser det seg at politiet skulle raide en annen leilighet, men de kunne ikke ringe på den, for da ville de vite at de kommer. Ah. Så det var 100% tilfeldig at vi må bare ringe på et annet navn. Og det ble vårt. Ja. Mens vi satt med harsjen der og, nå kjører vi!
Jeg liker hvordan dere løste det på. Det er sånn kriminelle masterminds der, så kaster det ut. Ah, ja, og møbler, og det var bare kaos. Og jeg hadde et krisemøte med Steinar etterpå, hvor jeg er sånn, du kan jo ikke ditche meg. Nei, ja, det også. Du må jo være, vi bor sammen. Du kan ikke beile. Mannen har med seg krigen. Ja, ja, virkelig. Han løper fra skoene sine til meg. Han spørte ikke om du ville være med. Nei, han bare forsvant han. Mens jeg drev og kastet ut ting, så var han borte. Ja, fy faen. Men da har du har egentlig hatt ganske mange kjipe opplevelser. Ja. Men, ja, som sikkert har hjulpet til at jeg ikke liker det greiene. Ja, jeg skjønner jo det da. Ja, det frister jo ikke til gjentakelse. Nei. Det gjør jeg, faen. Men jeg har jo, jeg tenkte jeg også skulle spørre deg sånn her, for jeg føler, sånn som nå da, du har jo det solo, du har soloshow nå, som heter Kakelakk, som er, det er veldig, veldig bra, jeg har sett det et par ganger. Ja, så hyggelig. Ja, jeg har sett det på Nya da, så jeg har liksom ikke, jeg var ikke. Ja, det var ikke på premieren. Nei, du la noen billetter i luka til meg der, men det var ikke. Nei. Hva var det for noe? Nei, det var et eller annet som krasjet der. Jeg sovna på sofaen, gjorde det. Ja, du var litt sliten den dagen. Martin skal på sentrum senere, så åkte du to ganger, men det passer litt dårlig for meg. Ja, jeg orker ikke det nå. Nei, faen. Jeg gjør det sikkert igjen snart. Men det er jo, da har du på en måte, blir det riktig å si at selve temaet er liksom at, ikke at du er en dårlig menneske, men at du liksom kanskje gjør noen dårlige valg da. Og så er det liksom, du er litt innom døden, og så forteller du om søsteren din, og liksom sånn, det er jo veldig mye forskjellige ting da, veldig sånn her bra sammensatt show. Det er liksom ikke, det er jo ikke det blir på en måte en slags, det er forskjellige vitser som er på en måte satt sammen. Det er jo en rød tråd på en måte, så det føles som et show da. Ja, det er jo en litt sånn, ikke feig rød tråd, men den røde tråden er jo egentlig bare sånn livet. Og så er det jo veldig mange sånn forskjellige historier og liksom tematikker på de forskjellige bolkene i showet, men alle har på en måte egentlig liksom den samme følelsen, at det er rett og slett noe jeg synes er litt skummelt, eller noe jeg har håndtert litt dårlig. Ja. Sånn som å forlate en jente i Alpen, ja, og disse greiene her. Jeg har tenkt mange ganger, hvordan går det med en jente? jeg også. men da blir jo det på en måte, det er jo en sånn supervitt tema. Er jeg en bra fyr, eller er jeg en ræva fyr? La oss bare nå bolkvis gå litt gjennom ting jeg har opplevd, og så finner vi ut av det. Ja. Det var egentlig ikke, tanken var egentlig ikke å ha noe rød tråd. Jeg hadde jo navnet før jeg hadde noe annet. Ja, ok, ja. Jeg synes bare det var gøy å ha et show som heter Kakelakk. Ja, det er et riktig titel, ja. Men er det sånn der, sånn som når du for eksempel snakker om, i showet så snakker du om at du mistet storsøsteren din og var ung, og sånn. Var det vanskelig liksom å liksom gå inn i det og prøve å gjøre det morsomt, eller hvordan var det? Det vanskeligste med det er litt den der, å stå i, for man har hele tiden, liksom, når jeg setter, jeg synes jo det var veldig, det er første liksom timetid jeg setter opp, og da er det et eller annet sånn, det er jo fullt lov og mulig å ha en time og mer med bare høyenergikødd, ja. Men jeg måtte liksom ha noe i showet som var kanskje litt mer ekte, og som også tar det litt ned. At ja, vi får liksom pusterom på en måte. For du har jævlig høy energi og skriker. Det er jo bare, jeg har ikke noen puncher, jeg bare skriker. Det er jo det jeg driver med, det er jo aldri en punch. Jeg bare, så fikk jeg ikke det, ja! Så det jeg synes var liksom vanskeligst med den delen, er jo at man har et sånn instinkt om at man skal være morsom hele tiden. Ja. Sånn, hvis ikke det ler, så er det rar eller dårlig, da funker det ikke. Men så det å tørre å stå og snakke om, jeg har null problem å prate om det, men på en scene foran så mye mennesker, og da ta den historien, og så tørre å stå i at nå skal det være, bli litt rett og slett litt ubehagelig ekte her, for publikum, for man blir jo tatt litt på senga av det, og da tørre å stå i det og ikke tullet det bort med en gang, det synes jeg var jævlig vanskelig. Ja, for det kan se meg med instinktet blir liksom sånn der,
komme en punchline. Ja, for tidlig. Ja. Og jeg er veldig glad jeg hadde Ole So på regi, for han arresterte meg litt på det. Ja. Når vi var ute og testet litt grann en liten tur i Bergen og sånn, da var den bolken veldig mye kortere, og veldig mye dårlig. Altså sånn, ja, søsteren hun døde, og det var kjipt, og så bare surra jeg det videre. Altså, ja. Så da var det, altså, husker liksom han sa sånn, du trenger ikke være redd, og ta deg tid, fortell det ordentlig, for det er et fint øyeblikk. Ja. Og det krevde mye mer enn jeg trodde, sånn, å tørre å stå i det. Men det kan hende, uten at jeg skal være lekepsykolog, men det kan hende det at du mistet storesøsteren din da du var ung, at det kanskje har noe med dødsangst å gjøre også, da? Ja, jo, 100%. Ja. Det er jeg helt enig. Ja. Skal ikke leke psykolog. Åpenbart har det med... Nå tenkte jeg, faen, jeg kommer med smart. Er du syk i hodet, eller? Åpenbart. At søsteren min, at jeg er redd for å dø. Ja, den har vi skjønt. Det har vi skjønt for lenge siden. Jeg tror det er sånn spillet tredje sjokk. Ja, nå skal ikke jeg leke psykolog her, men... Ja. Nei, sorry. Ja. Men det var veldig gøy å... jeg har satt en sånn tanke om at når man setter opp soloshow, så er det kanskje, man er jo litt redd for at det skal virke litt sånn tacky. Det er liksom, nå skal dere ha et gråte øyeblikk. Ja, for det er jeg litt enig i, for det virker som, det føler jeg ikke med dine, for det passer på en måte inn i tematikken og showet, men det er akkurat sånn, det er sånn her, når man skal sette opp soloshow, særlig første soloshow da, så må det være en 5-10 minutter bak der, hvor det er liksom noe ektefølt, noe en sterk historie. Ja, ja, altså, og jeg har sett show hvor jeg cringe, eller dør litt av det. Ja. At jeg tenker sånn, du trenger ikke gjøre det der. Nei, for det blir sånn at du går fra en velformulert, runkevits til liksom en 5 minutter om at du ble... mobba litt på ungdomsskolen, sånn, ja, men det ble ikke alle det, er det så... Ja, du demper lyset litt, og faen, nå skal du høre, nå kommer det. Ja, jeg var altså veldig redd for at det skulle oppleves som et sånt øyeblikk, ja. men følte at det landet ganske greit, altså. Det er jo... Men hvordan er det? Det må jo være sånn her helt... du har jo åpenbart vært populær lenge, men det må fortsatt være sånn her... litt surrealistisk da, liksom bare sette opp, nå skal du stå og snakke i mikrofonen en time, og så går det, legger du ut billetter, og så går det 3 dager, så er det 2000 mennesker som har kjøpt billett for å komme og se på deg. Ja, det var helt sykt. Ja? Ja. Jeg trodde at jeg skulle måtte jobbe ganske mye mer med å selge sentrum, altså. Ja, det var jo ikke første dagen, så var første show utsolgt, eller et eller annet. Nei, vi gikk på en liten smell, det gikk ikke så fort, altså. Det første showet solgte ut på, det var noen 3 dager eller et eller annet. Ja. Men vi trodde, jeg holdt på å legge ut etter en time, sånn, jeg solgte ut fucking sentrum på en time. Fordi da gikk de ikke an å kjøpe billetter, så det er ikke flere igjen. Så jeg ble jo, det er jo solgt ut. Så ringte jeg Camilla på Fenomen som har produsert det. Og sa, dere må sjekke, det er solgt ut. Og de liksom, å herregud, pop champagne. Ja. Og da er jeg formulerer en story på Instagram. Takk skal dere ha. Ja, takk folkens. Jeg setter så jævlig pris på dere. Jeg er en legende, nå skjer det. Og så ringer hun opp igjen og bare, du har ikke solgt ut. Nei, det er studentbillettene. Det er 200 billetter. Vi la ut det først, ja. Sånn at de skulle få de early bird billettene. Men du har solgt 200, ja. 800 igjen. Det er ganske mange igjen, ja. Ok, ja, slett. Ja. Men så gikk det jo, altså jeg trodde virkelig at jeg måtte jobbe over nyttår med å liksom få folk til å komme på sentrum, altså. Ja. Hvertfall med tanke på at det har vært dårlig salg lenge nå, på grunn av korona og alt mulig rart. Men det jeg synes var jævlig kult med opplegget ditt, var jo at du kjødde jo på en måte, var, når man ser seg første solshow, så føler jeg mange som kjører sånn, ok, jeg skal ta de beste vitsene av de siste 10 årene. Men jeg husker du føler meg at når du kom tilbake etter pandemien, så kastet du alt og begynte helt på nytt. Ja. Så du hadde liksom laget en time med helt nye vitser. Og så synes jeg det var jævlig kult, altså promoteringen og plakaten og alt var jævlig gjennomført og kult. Så jeg tror det hjelper mye, for
Altså det er jo, man først skal gjøre lagesolså da, så er det jo sånn, gjør det ordentlig, altså sånn. Jeg er helt enig. Ja. Nå er det jo, jeg var jo heldig da, som har sånn tid og ressurser til å gjøre det ordentlig. Mm. For det er jo dritt vanskelig. Man tenker sånn, man skal bare ut og filme en promo, men det skal ganske mye til for at den ikke ser billig ut. Ja. Og så at den er bra lagd, det fikk jeg liksom hjelp til da. Så da var jeg jo heldig med det. Men jeg hadde ganske sterk tanke. Jeg var ganske støgg altså, i et møte med Fenomen. Oh, ja. Hvor jeg sa, da måtte jeg arrestere meg selv ganske kjapt etterpå, men jeg sa, kan vi ikke gjøre det litt sånn som Karpe? Da ble det helt stille på det møtet. Hva mener du nå, Martin? Nei, men da, det vet jeg ikke. Jeg vil ikke overtenning. Jeg vil slå det kult, ok? Ja, ja. Men jeg synes jo at den altså det å skulle promotere og lage plakat og sånn er jo en viktig del som jeg føler at veldig mange tar litt lett på. Sånn, ikke for å kaste latter under bussen, på en måte, men plakatene og promoteringen på soloshows der er slapp, liksom. Mm. Det ser mye, det er mye plakater som ser litt billig ut. Hvor jeg er sånn, det er Norges største humorhus. Dere kan dra på litt. Ja, ja, ja. Og men når vi er inne på det, så kan dere se Martin Lepperød på høsten, til høsten på latter. Jeg har fått ny plakat. Ja. Gjort den litt. De skal gjøre noe greier med den. Fiksa den. Men til å kaste alt materialet etter pandemien, ja. Det synes jeg også var sånn, det gjorde jeg også bare fordi, da var det så lenge siden jeg hadde stått, at du kjenner deg kanskje igjen i deg, hvis du plukker opp en sånn gammel vits, ja. Så bare plutselig klarer man ikke heller å levere den. Nei. Fordi den føles ikke ut, du forandrer deg litt som menneske. Så på 2 år så har jeg ikke tatt den vitsen. Da var det Martin for 2 år siden synes det var gøy. Og så får jeg den, så er jeg sånn, nei, jeg synes ikke det er så gøy lenger. Så da var det litt, da var det bare lettere å bare kaste alt og så begynne på nytt. Ja. Men når du var i, gjorde du mye stand-up altså, når du var i P3-målen og sånn, eller hadde du liksom en periode hvor du ikke gjorde noe stand-up der, eller hvordan var det? Jeg begynte i P3-målen januar 2020. Å fy faen for en timing. Ja, ja, ja. Og jeg skrev kontrakt med NRK 2 måneder, var det 2 mars, var det ikke det? 2 måneder før pandemien kom. Oi, oi, oi. Ja. Ja. Fy faen for en timing det var. Ja, ja. Og da seilte jeg gjennom pandemien, ja. Med jobb hver dag, selv om det var en til tider tung jobb, liksom. Mm. Og da var det jo ikke noe stand-up uansett. Nei. Så da var det jo digg med den pausen. Så du var 2 år i P3-målen under korona, og så sluttet den. Ja, ja. Fy faen for legende. Ja. Bare, ja, ja, da tar jeg Norges mest populære radiojobb. Jeg er 2 år der når jeg ikke har gjort stand-up. Mens alle er hjemme på hjemmekontor og hører på radio, ja. Jeg tar den spotten. 2 år, tusen takk for meg. Litt ekkel når du slutter der sånn. Ja, nå er samfunnet åpnet. Ah, litt så skjult. Tid på å strekke på beina. Ja. Ha det bra. Fuck meg opp 5 nå. Nei. Nå skjer det for mye annet. Ja. Det var litt derfor du, husker jeg var på Hangover en gang, så var det sånn der Jørnis, du var og sto, og så var Jørnis et eller annet sånn der, du sto først, og så måtte du rett hjem. Og så drev Jørnis sånn der, ja, da klapper Martin hjem, for han skal hjem og sove. Ja, ja, ja. Men det var jo, altså, til å være en fyr som sliter med å sove, så er ikke morgenradio, det går ikke opp, altså. Nei. Fordi du skal opp 5. Ja. Hver dag, og så er det noe med mengden. Nå har det jo gjort dem da, litt på Petermorgen, det er veldig fint. Men når jeg og Adelina tok over, så var det da, gjør litt om på livsstilen. Opp 5. Og så skal du produsere 4 timer live radio hver dag. Oi. 2 stykker. I forrige var jo 3. Så de hadde litt mer å gå på, liksom. Og så kommer det en pandemi opp på det, hvor halvparten av det du gjør på P3-morgen er nyhetsbildet, der vi tar opp ting og snakker om, diskuterer og sånn. Det var ikke noen nyheter. Det var bare pandemien, det var ingenting å prate om. Ja, ja. Og så resten, på en måte, er gjester. Vi kunne ikke ha gjester. Nei, det også, ja. En ganske lang periode, så kunne vi ikke ha gjester på et fucking talkshow. Nei. Og så er resten av showet igjen, egen historie, hva har du gjort? Hva har du opplevd? Ja. Ingenting. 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 Så vi hadde, faen meg, jeg husker, var
den mørkeste tiden min i Petermorgen under pandemien var når vi hadde dansepause. Sånn dansemunn, altså for å fylle tida, ja. Så var det sånn der, prøve å gire opp lytterne. Nå skal vi danse sammen et minutt, ja. Og da bare, det er bra radio. Hører vi på den låten sammen og danser. Og vi fikk det til å gå rundt, men det var liksom, du krabba deg ut av døren når sendingen var ferdig, ja. Under den verste pandemitiden da. Men da når stand-up og alt begynner å åpne igjen og du skiller litt i fingrene etter liksom. Det er dritkjedelig å komme på hangover, og så må du, jeg må stå først, og så må jeg rett hjem og legge meg, ja. Hvis ikke så klarer jeg ikke i morgen. Nei. Og så ser jeg dere sitter der med øl, og det er liksom fest etterpå. Åh, forferdelig ass. Og så sitter, og vi sitter her og drikker øl, og du sitter og ser på Malcolm i midten og skiver en liv. Jo, ja, men det er rutinen min, ikke sant? Jeg må passe på å ha den rutinen. Ja. Jeg må hjem og se på Malcolm i midten og spise løp på seg. Hvis ikke, får jeg ikke sove. Men det jeg tenkte på sånn her, hvordan var det liksom, jeg føler, var det liksom du, når du liksom, når du kom opp da, som stand-up-komiker, sånn, var det liksom, var det riktig å si at liksom du, Jørnis og Henrik Farley var sånn her trekløver, så bare, det startet podcast sammen. Ja. Og så funket det. Var det det som gjorde at dere ble kjente? Eller hvordan var det? Ja, vi Jørnis og Henrik, vi møttes jo liksom tilfeldig backstage og fikk en god tone. Og så var det Jørnis og Henrik som hang en del. Og så ville de starte podcast, men de ville ha med en til. Så da ringte de meg. Og så sa jeg ja til det. Og da var det en ganske lang periode hvor vi var sånn, jeg føler vi fortsatt blir sånn sett på som en trio på en eller annen måte, ja. Men vi gjør jo veldig mye forskjellig, og det er lenge siden vi liksom har gjort noe sånn. Vi har dynga da, som ja. Vi gjør, men ikke så mye liveshow som vi gjorde før. Men da var det en lang periode hvor det var oss tre, podcast og selge ut, eller late som vi solgte ut teaterkjelleren. Vi ga ut 100 gratisbilletter og postet utsolgt hver måned. Jeg var utsolgt igjen. Jeg har gitt bort alle billettene, ingen som har betalt. Ja, så det var vel det som fikk ballen til å begynne å rulle. Vi var jo en utrolig sånn, jeg føler sånn, det er en ganske stor fordel hvis man klarer å finne seg noen sånn partner, man sånn, faen, vi funker bra sammen, så er det så utrolig mye styrke å komme inn som tre kontra en da, ja. Bare som stand-up-komik liksom, hvis du, hvor mye lettere det er å selge shows og skape liksom blest når man er mer enn en. Mm. Det er jo en jævlig vanskelig jobb å stå i alene. Ja, ja, ja. Og så tror jeg det handler veldig mye om sånn, at dette yrket er jo egentlig veldig sånn ensomt. Du skriver jo mye alene, skal stå på den scenen alene, og så møter du jo folk backstage, men det er jo bare nye, møter jo ofte liksom nye konsentrasjoner med mennesker. Ja, ja, ja. Og da tror jeg for oss at det var så digg å bare være, nå er det oss tre, vi skal bli dritgod sammen og skape show og podcast, og så komme opp sånn da. Ja, ok, ja. Ja, det var veldig deilig. Men var det, hva heter det? Vet jeg ikke om jeg svarte på det. Jo, men det var, men det var, da heter det karakter Ternekast 3, eller var det? Jo, det var, vi er jo en surrete gjeng da. Ja. Så vi startet podcasten på tynn is. Ok. Men på en måte trionavnet vårt var Ternekast 3. Ja. Så det var på tynn is og Ternekast 3. Ok. Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig, ja. Som vi da, når vi slutta i å lage på tynn is, så lagde vi en ny podcast med Ternekast 3. Mm. Og så skulle vi inn i NRK, men da ville vi ikke gi NRK rettighetene til navnet vårt, Ternekast 3. Nei. Så da lagde vi karakter. Og når vi ikke ville gjøre karakter lenger, på grunn av noen rettighetsskitt, så bytta vi til dynga. Hvorfor var det sånn, hva da, altså rettighetsgreier? Ja, det var bare, vi ville gjøre eie podcasten selv. Ja. Så nå er jo den, dynga lages jo, er jo utenfor NRK. Altså, vi lagde det in-house. NRK eier karakter. Ja, ok. Ja, og så ville vi eie på en måte rettighetene til vårt eget produkt. Ok, altså hvis dere vil flytte dynga nå, så har dere dynga. Ja. Ok, ja, det er jo dritsmart da. Ja, ja, ja. Veldig deilig. Det er jo, da skjønner jeg, det er virkelig, da har dere virkelig ordnet da.
Ja, det er takk være Jørnis og Henrik. Jeg er jo faen jo, jeg bare surrer. Jeg hadde det ikke vært for Jørnis Henrik, jeg lover deg, jeg hadde ikke vært her i dag. Jeg hadde vært altså misbrukt til tusen. Jeg hadde fortsatt gjort testreklame og fått dårlig betalt. Det er takk være Jørnis og Henrik som har vært sånn, skal vi ta en titt på den kontrakten her før vi, for jeg er bare, ja faen, kjør, gøy. Mens de vil gjerne, nei, vi må få lønn for det her. Å ja, faen, det må vi jo. Men jeg har også vært sånn her, jeg har prøvd å tenke på det litt i siste, men i hvert fall sånn, i starten når man driver med stand-up, og så får man, når man får, bare vil ha muligheter, så sier man, jeg har vært sånn her, jeg husker første filmajobben jeg gjorde med stand-up, så bare, kan du komme underholdende kokke? Ja, selvfølgelig. Spør ikke hva betalt, ikke fasiliteten, ikke hva det er. Så jeg tok tog til Drammen, og så når jeg skulle dra derfra, ble jeg vipset 500. Og det er en sånn, den vipsen, det er en sånn, du, jeg vipser jeg litt grann nå, jeg. Som, nå har jeg vært ekstra hyggelig med deg. 500 kroner, vær så god. Sånn jævlig hersketeknikk. Fy faen. Ja, samme med meg. Jeg og Jørnis gjorde vår første firmajobb sammen. Da fikk vi, det var i Oslo, foran en gjeng. Vi var overraskelse. Uten mikrofon, lys, ingenting. På gulvet, rett foran der de spiste. Fikk en tusenlapp på vei ut. For det er bra jobba, gutter. 1000 kroner. Altså, verste var følelsen at vi high-fivea på vei ut der. Og bare, vi klarte det. Nå er vi i gang. Men var det, merket dere liksom da at folk liksom digget dere tre sammen, og så ble dere bare mer og mer populære sånn? Eller hadde liksom du et eget øyeblikk for sånn her, ok, nå slår Martin igjennom, eller hvordan var det? Ja, det var vel litt sånn, jeg føler at vi slo litt sånn igjennom litt hver for oss på en måte, for vi har alltid vært veldig flinke på sånn, ok, vi holder sammen og skal liksom fortsette å gjøre det ut livet, tipper jeg, og lage podcast eller andre prosjekter, TV og show. Men det er også viktig, jeg tror det har vært viktig for oss å ha egne prosjekter. Og hvis sånn som Jørnis, han skjøyte jo til himmels en god stund før jeg Henrik gjorde det. Og fikk masse muligheter og TV og show her. Og det som er liksom fint med den gruppa da, er at når noen av oss tre fikk en stor mulighet, så var det dritbra for hele gruppa. For det har aldri vært noe sånn der, jeg tror ikke det har vært et sekund med liksom noen misunnelse, eller hvorfor fikk ikke jeg den. Når Jørnis plutselig fikk muligheten til å komme på spark og pitche eller lage noe, så var det bare, ok, digg. For jeg vet at han kommer til å ta med meg. Ja, for du var jo med på Kongen av Gudskjedd, sånn, var det ikke? Ja, ikke sant? Du hadde rolle der. Ja. Og, så, ja, ok. Og ja. Du, jeg fikk nok den rollen litt fordi jeg er en god skuespiller som gjorde det bra, gjorde en god figur der. Ja. Men mye fordi jeg er venn med Jørnis. Jeg husker jeg tenkte at du var flink, men jeg tenkte også at det er sikkert en sammenheng her. Ja, det er en ganske god sammenheng, ja. Men man vil jo, jeg gjør jo det samme da, når jeg skal lage TV nå, så vil jeg jo ha med de jeg liker best. Så da er jo Henrik med, for eksempel. Sånn, jeg vil ha med mine venner. Det er jo det som er morsomt på det her. At jeg kan plukke ut mine venner. Og så lenge de venner er flinke nok, faen, kjør. Men det skal jeg si, du fikk jo det, var det ikke med en TV2-serie, og da kan ikke noen beskylde deg for noen vennetjeneste, kanskje? Det var ikke, bare venner som lagde den serien. Og det var det? Ja. Okay. Men den serien som fikk terningkast 2 og klikkeslakt. Hva gjorde den det? Ja, fy faen, den fikk kjørt seg, ja. Å, Jesus. Hva den heter den? Bislitt Bibi. Å, herregud, ja. Å, var det dårlig kritikk? Dårlig kritikk, ja. Å, fy faen, ja. Han var så sint på sånn. I VG. Ja, fikk terningkast 2. Det var en kjempesint anmeldelse. For jeg skal være ærlig med at jeg ikke har sett det. Nei, du trenger ikke å se det. Nå, ok, det var dårlig. Nei, det er ikke dårlig, men det bare klaffer ikke helt. Jeg tror ikke folk skjønner liksom hvor vanvittig vanskelig det er å lage TV. Og så er jo, det var veldig gøy å lage den serien, fordi mye spillerom, og man fikk prøve liksom. Og det er jo kjempegøy. Hvertfall når man skal lage humor, så ble man jo masse på sett og har det gøy.
Men det er, når du lager en serie, så skal det så veldig lite til for at det ikke funker på skjermen. Ja. Det er så vanskelig å få ting som er gøy på papir til å funke når man skal se det på TV-en. Av en eller annen grunn. Det, og det er liksom bare kjempevanskelig. Og det er fra har man riktig timing i klippen, kjempeviktig. Ja. Er lyset litt rart? Nei, scenen var litt off. Ja, lyset er litt fucka her. Ja, det får vi ikke fiksa helt. Lyden, altså det er så mange sånne ting da. Så det prosjektet bar nok litt preg av at det var litt for mange ting som var akkurat litt off. Ja, ok, ja, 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 ja. Men det er masse gøy der, altså. Ja, ja, ja. Men det er, ja, for man tenker liksom ikke på det. Altså, det må være som er alt, for det er så mye ting da, som du sier, som skal klaffe for at det er, sånn, det er en grunn til at det er, altså det er jo begrenset, det er veldig sjeldent det er tv-serier som blir sånn, hvor alle er sånn her, fy faen og bra, liksom. Det er, ja, ja. Det er langt mellom de, i hvert fall i Norge, ja, ja. Så er det jo langt mellom de der store suksessene. Det er bare for det er vanskelig, liksom. Mm. Men har du liksom noen ambisjoner om at du har lyst til å lage egen tv-serie eller et eller annet da? Jeg er litt ambivalent i det. Ja. Fordi det er man romantiserer nok. Jeg romantiserer den TV-jobben veldig. Fordi man tenker at det er så fett å få lage en serie. Men så er det også så sjukt mye som ikke er fett med det. Okay, ja, ja. Det er jo beinhard jobbing, liksom. Og det er bare klare å skrive manus og få det kult nok. Og dra ut og nå har jeg spilt en del serier, og det er jeg er nok litt bortskjemt, og det tror jeg vi alle er som stand-up-komikere. Ja. Hvor, og nå sier jeg ikke at stand-up er en lett jobb, for det er veldig vanskelig da, men det er en veldig mye mer behagelig jobb når du håndterer det å stå på scenen. Mm. For det å kunne, jeg skal stå på Hangover, skal du stå på Hangover etterpå? Nei. Nei. Ja. Jeg skal jeg skal ned. Jeg har ikke enda planlagt helt hva jeg har noen tanker i hodet. Og mest sannsynlig så kommer noe av det til å ikke være så gøy, og så kommer masse av det til å være gøy. Ja. Og der er det bare, jeg har bare surret i hodet mitt, gått en liten tur, en time, surret i hodet, vært sånn, ja det er gøy. Så går jeg på backstage her, så kan jeg henge med kule folk, og så kan jeg gå på scenen 10-12 minutter, kan jeg stå og ha det dritgøy, ja. Og så kan jeg dra hjem og være sånn, i dag var jeg flink. Ja, ja. Det var den arbeidsdagen. Det var den arbeidsdagen. Ja. Og det er den lateste formen for arbeid. Ja. Mens når du skal gjøre da TV, så bare, jeg fikk helt bakoversveis. Nå har jeg laget TV-serie som kommer til høsten. Mm. Driver fortsatt og lager den. Jeg har fått helt bakoversveis hvor lang tid ting tar. Ja. Bare spille inn en scene som skal vare, som er bitteliten vits, det er kanskje 15 sekunder på TV. Den logistikken å få den filmet og klippet og klar, det tar et år, det. Ja, ja. Det er jo helt sjukt. For det er også det som er så jævlig, må være kjipt med TV, er at du sier, nå har du gått en tur og tenkt en time, og sånn, og så får du liksom svar med en gang, ja. Er det her fett? Mens den andre greien da, som du sier, så går det jo et år da, før du får vite om det her blir en tor i VG, eller om det faktisk... Ja, ja, og det er jo det som også er så beinart med de anmeldelsene. Jeg husker da toeren kom. Du blir jo helt... Jeg var jo en uke hvor jeg bare sånn, faen, jeg vet ikke om jeg håndterer den avvisningen der. Nei. Vi har jobbet på det et år! Ja. Og så nå var det en dag, så kom den trynet mitt opp i VG, hvor det sto, dette var revva. Så bare, ja, men jeg har jobbet et år på det! Ja. Det er grusomt sammen med som Orion da, som var, som Henrik Farley lagde, ja. Som fikk Femre, som er en dritfet serie. Han har jobbet beinhardt på det i over et år, og så kommer det ut, og så har det levetid på en uke, ja. Og så er det borte. Ja, ja, ikke sant, ja. For da har de som fikk det med seg sett det, de som ikke fikk det med seg, de får det nok ikke med seg. Nei. Det er også helt sånn... Ja, det er helt sykt, egentlig. Det er helt sinnssykt. Ja. For da blir det på en måte, i hvert fall alle, for da blir alle episoder lagt ut med en gang, og så er det liksom, mange episoder er det der? Ja, 7 eller 3. Så bare heiser man igjen det, og så er det liksom... Korte episoder, ja. Ett år, tjup, ferdig. Ja, ja. Veldig bra, Henrik. Hva vil du gjøre nå? Ja. Men jeg har akkurat laget ferdig der. Ja, ja, men det er ferdig. Ja. Ja. Åh. Men det tror jeg, tror du da, det tenker jeg i hvert fall på nå, at
nå på grunn av sånn der attention span og sånn, så det, det går bare fort over. Det er sånn der, ja, det er TikTok, du ser de der folka som er store på TikTok, det er jo tre ting, tre til fire videre om dagen. Man jo pumper ut, for liksom akkurat som det er sånn der kamp om å lage mest mulig content og være i skjermen hele tiden. Jo, men jeg tror det ligger litt, i hvert fall, jeg synes det er litt sånn synd da at TV-serier i Norge prøver å følge TikTok-modellen, ja, med at de skal lage kjappe, korte episoder, sånn som de måtte litt på ordene, så må jo episodene være ikke for lange. Nei. Men du ser jo også at det vi tenker på som sånn TikTok-generasjonene, hvor det skal gå fort og være masse ting hele tiden, de får jo med seg Succession. Ja, ja, ikke sant? Ja. Dune, som bare fucking går på kino, så, eller sitter hjemme og ser på den, så varer den filmen i 4,5 timer. Ja. Sånn at det, de er, vi er alle, egentlig så er vi veldig gira på å se, vi er, det vi vil ha er bra ting. Ja. Men ikke sant, når en video varer 7 sekunder, så stiller ikke jeg noe krav til at det skal være en god kvalitet på den. Nei, det er sant. Jeg har sett på en film i dag, at en fyr falt og prompa, ja, og så var jeg sånn, takk, neste, ja, neste, ja, ikke sant? Men jeg kunne ikke gjort, jeg gidder jo ikke se på det i 3 timer. Nei. Men Succession, en av de episodene er vel 1 time 20. Ja. Jeg får det med meg, jeg elsker det, og jeg har lyst på mer av det. Ja. Sånn at det er litt synd at vi prøver å tilrettelegge TV i Norge etter det. Her burde vi egentlig bare, la oss lage litt mindre, men la oss lage mer kvalitet på det vi lager. Ja, ja. Og gjerne lag det langt. Ja. Og bare la oss gjøre en ordentlig jobb på det, i stedet for at du skal gå så fort hele tiden. Fordi prosessen er jo så kjapp. Ja. På ja, skriv, film, ut. Ja, ja, ja. Men sånn som det du, jeg vet ikke om du kan snakke om det du har laget nå, det er jo da, det er ikke en tv-serie. Altså det er en tv-serie, men det er ikke... Det er reality. Reality, ja. Ja. Men hvordan er det da, hvordan er det lengre episoder der? Er det samme modell der, bare kort? Nei, der har vi, jeg lurer på om det er 7 episoder på 30 mellom, det skal i nettspilleren, så da, jeg tror vi har mellom 30 og 40 episoder, minutter. Ja, ikke sant, men det er, ja, det er, da er vi oppe og nikker med en gang. Ja, ja, men folk, når det er reality, så mister, ja, folk det. Ja. Fan, det kan folk se på lenge, ass. Ja, det er egentlig jævlig rart, jeg får ikke nok av det. Og selvfølgelig, jeg vet ikke hvordan, skal jeg passe på hva jeg sier nå, hvordan du har castet nå da. Men det er jo faen med deg, de samme folka på alle, bare det er, de samme folka bare på et annet konsept. Ja, jeg kan ikke si noe om casting eller noen ting. Nei. Men jeg kan si at jeg er veldig fornøyd, og at jeg har hatt det der i hodet. Ok, ja, ja. Ja, okay, ja, men det er kult da. Ja. Da slipper jeg å sende deg en ekkel melding på det. Jeg får nok en ekkel melding uansett, ja, jeg, for jeg sier ikke at det er noe bra. Nei. Jeg bare sier at jeg har hatt det i hodet. Men det var jo jævlig lenge. Ja. Du går og spinner. Men bare, hvor mye klokka? Skal vi se, bare sier ikke jeg holder det her, så du mister showet. Det er 5 på 7. 5 på 7, ja, ja. Men det var jo 7. Ja, ok, litt tid. Men nå som du liksom har da, du har på en måte da, du rundpurte Petre Radio Morgen. Du liksom hadde den. Sa du noe? Ja, du gjorde det. Du kommer inn der rett før landet stenger ned, får den beste jobben, er der i 2 år, så slutter du. Nå trenger ikke du Petre mer. Nå er Martin stå på sin egen vei. Og så har du hatt soloshow hvor du selger ut land og strand og senter i scenen 2 ganger, så spiller du på høsten til, på latter og hele pakka. Og ting flyter jo, har du liksom noe sånn der, hva er det neste målet for målet? Jeg har tenkt litt på det der. Ja. Fordi nå må du så skal si at jeg er fortsatt i Petre da, ja, ja. Å lage podd og sånn. Ja. Nå livret fra noen kjefer hørt på her. men, nei, jeg har tenkt litt på det der, for det er litt sånn, nå, når man, det er så fort gjort å liksom komme til et sted som man har lyst til å komme til, og så skal man gire i gang med hva er det neste, sånn at det målet mitt nå er, for jeg er ikke ferdig med kakklakk og sånne ting, så målet mitt nå fremover er ikke å gjøre noen neste ting. Nei. Jeg skal prøve nå at nå skal jeg igjen på, i 2024 skal jeg på et ny turné med kakklakk. Mm. Til etter den turnéen, som da er om et år, så skal jeg bare være i det jeg har lagd nå. Ja, ikke sant, sånn, kose meg med podcasten som ruller og går.
kose meg med kakelakkshow som skal rulle og gå, og så skal jeg nyte å være i det. Ja. For det er så jævlig irriterende, og jeg er litt dårlig på å få til noe, og så liksom kose meg med det. Ja, ja, ja. Det er så fort ut, og hvor skal jeg neste, hva er neste? Mm. Og det er så kjipt å sitte inn etterpå og være sånn, jeg nøyte jo ingenting av det. Mindfulness, det er det. Mindfulness, jeg kommer helt inn fra nesen. Ja, ja. Men jeg har tatt meg selv i sånn her, noen ganger hvis jeg har en sånn Espen-sutter i dag, da. Mm-hmm. At man liksom er sånn misfornøyd med hvordan ting går, man liksom blir opp og, for vi er jo litt forskjellige stadier, for å si det sånn, men ja. Sånn der opp og frem. Men hvis man da tenker sånn her, for et halvt år siden, så satt man liksom og ønsket at man var der man er nå, men så er man misfornøyd med der man er nå. Ja, ikke sant? I stedet for at du da, som nå har ikke holdt på med stand-up så lenge, nei. Og får lov til å reise masse rundt med Dag Sørås, som er helt rått, ja. Hvor jeg tipper mange var sånn, fuck, hvorfor ble det deg? Ikke sant? Superkult, ja. Og så har du fått muligheten å sitte her og lage podcast og ha inn de du vil ha og ha frihet til, og, ja. I stedet for liksom da være sånn, jeg tenker tilbake på den der tiden hvor jeg og Jørnes Henrik var helt ukjente, og bare prøvde å lage kaos rundt oss, og lage show sånn. Det var det morsomste i verden. Ja, ikke sant? Ja, ja. Det var dritgøy. Ja. Og så bare huske litt sånn som du er der nå. Det du vil ha, er jo det du gjør nå. Ja, ja, ja. Så i stedet for liksom kaste hele tiden, pushe på frem til sånn, jeg må slå igjennom, eller jeg må få til det, eller... Du, ja. Faen, du gjør det jo nå. Jo, men det er jo vanskelig å, det har sikkert du følt på, men det er vanskelig å sånn, sitte og tenke det selv. Ja. Og sånn der, nå går det i veien. Nå er jeg komfortabel med det. Jo, man er trent opp litt til å ikke gjøre det også. Ja. Men faen heller, altså. Noen ganger så må man bare, nå høres det veldig sånn coachet ut det her, ja, men sette seg ned med et stykke kake og klappe seg selv på skulderen, altså. Ja. Og bare si, faen, nå går det bra med meg. Ja, ja, ja. Nå er jeg flink. Se for det, den der nye taktikken min er bare sånn, så lenge det går litt fremover hele tiden, så er jeg fornøyd. Det høres som to stykker som egentlig burde til radios og lov. Ja, ja. Rusler det å gå på 75% her. Ja, det er i det verste det kan være. Ja, nei, det tenker vi kan avslutte på det. Det er fint. Ja. Ja. Spørsmålet til deg nå. Ja. Inni det rommet her nå. Var det en periode hvor du også holdt på å svime av fordi det var så varmt? Ja, for et kvarter siden cirka. Og nå har det landet. Ja. Er det fordi vi nå har gått inn i oksygenmangelmodus? Ja, vi har en hjerneskade nå. For du vet frosken, frosk, hvis du legger den i varmt vann, eller vann, ja. Og så skrur du opp temperaturen så, til koking, så vil ikke den merke at den kokes. Hæ? Kødder du? Det er det jeg føler har skjedd med oss nå. Nei, det er helt sant. Oh, ja. Den regulerer seg etter temperaturen, ja. Så den vil aldri merke at den burde hoppe ut. Men det visste jeg ikke. Ja, det kan godt hende, ja. For jeg kjenner jo at det koker i topplokket her, ja. Ja, men det er det jeg føler nå. I sted holdt jeg på svima, og nå er det helt rått. Jeg hadde jo en dame her som er fra Vest-Sahara, forrige episode. Okay. Og hun var sånn, det her er det varmeste rommet jeg har vært i. Ja, det er et dårlig tegn, ass. Ja, ja. Det er et dårlig tegn. Ja, vi må ut fra det rommet her nå. Vi må ut fra det rommet her. For du skal jo ned på Hangover. Ja, ja. Men skal du dra hjem, eller? Ja, jeg prøver å ha liksom prosjekt gå, altså jeg prøver liksom å ha liksom, jeg er så svak, ikke sant? Sånn som i går da, så var jeg her og sto på, var først bort på det der taket på Sten og Strøm og sto der, og så var jeg her og sto etterpå. Så var det sånn, i dag skal jeg ikke drikke. Så kommer Galvan med Hidi da, setter to Fernet og cola whisky foran meg, og da er ikke jeg sterk nok. Nei, men mange sjans. Jeg har ikke sjans. Jeg skal først på i dag. Ja. Jeg har sagt til Galvan, jeg må først på. Og så skal jeg dra rett hjem. Ja. Jeg skal heller ikke drikke i dag. Nei, men begynner ikke 7? Jo. Ja. Hva faen, jeg skal jo først på. Jeg burde kanskje komme meg og gå, jeg. Klokka er 7. Ja. Jeg har jo ikke planlagt hva jeg skal gjøre engang. Nei, men du, takk for at du kom. Du er fint og flott menneske, og Gud være med deg og alt det der. Gud er god. Ja, adjø.